I kveldens episode av Kjetil og Kjartan Show ser vi om det mulig å sjekke damer på et gamlehjem. Jeg noen av dem litt mer sånn lett på tråden enn andre. Ja, det vanskelig å si, det vet jeg ikke. Akkurat det hadde ikke snakket med meg om. Vi tar også turen til Bordar Danseinstitutt. Velkommen til Kjetil og Kjartan Show. Dette programmet hvor vi tester samfunnet med skjult kamera. Og vi kommer jo støtt og stadig over interessant informasjon. Ja, det gjør vi, og vi har interessante artikler i dag også. Blant annet så tenkte jeg vi skulle se litt nærmere på denne her. Det da en nettartikkel fra Dagens Næringsliv, hvor det står at mange nå tjener seg rike på å selge slankeprodukter i Norge. Og det jo da et tegn på at vi nordmenn har stor tiltro til slankeprodukter. Det vi da lurte på jo selvsagt, hvor strengt det å få godkjent et slankeprodukt i Norge? Jeg dro til Mattilsynet for å prøve å få godkjent et slankeprodukt som bare fungerer, hvis man tenker positivt. Svein, Kili, Caroline Rein. Det hyggelig. Hva var det nå? Heltekost, eller var det... Jeg selger jo da slankeprodukter. Mm. Jeg selger såkalte Killing Slim Products. Mm. Og de tar mennesker til nye høyder. Altså, vi kjører på sammen som et winning team. Mm. Og folk skal gå ned i vekt. Mm. Hvor jeg, åpenbart på hver eneste produkt, så skriver jeg da, tenk positivt. Mm. Og jeg tenker, sugar in the morning, sugar in the evening. Det blir toppen av kransekaka. Hvordan lager du det da? Jeg snakker her rosinen i pølsa. Men hvordan lager du det? Jeg setter litt sammen her, og jeg setter litt sammen der. Det viktigste at når man pakker det, så har man en følelse av positivitet og energi og en fighting spirit som strømmer inn i produktene, som igjen når ut globalt. Jeg tenker ikke bare regionalt og nasjonalt, jeg tenker å kjøre på. Men for at det her da skal bli lovlig og lov å selge videre, så må du da være godkjent av oss. For at det her skal bli godkjent. Forskrifter blir laget og laget, og man lager og man drukner i sine egne papirmøller. Jeg tenker det bedre å helle vann på mølla enn å selv bli en papirmølle. Nei, men du må jo forholde deg til det som... energien som kommer unnifra, og vi kjører på med energi. Ja, men likevel så... Vi bringer dem ut til de som skal slankes. Mm. Men det bør jo være bedre å ha... Ned, og humøret, det bare stiger oppover, og de når nye høyder. Men det må jo være bedre for energien og sånn, og for å ha, hvis du har det da godkjent. En mixmaster, et flott hjemmelaget kjøkken og et godt humør kommer du kjempelangt med, så lenge du har en energi som du kjører på med. Men så lenge det ikke er lovlig. Og da kan jo ikke du selge. Vi er like, vi er artsfrender, vi snakker samme språk. Ja. Hvis du legger til side lover og regler om mattilsynet, så kan vi sammen bringe dette produktet til nye høyder. Så for at det her skal bli et lovlig produkt, så må jo du søke om godkjenning og holde deg til de lover og forskrifter. Men en positiv stemning kan ikke bakes inn i lover og regler. En positiv stemning kommer unnifra. Nei. Det kommer fra tærne, opp leggen, låret gjennom magen og kjøre på gjennom skuldrene. Men allikevel så må man jo produsere det lovlig. I første omgang. Dette la vi ligge i første omgang. Nei. Dette bagateller som Nei, for, for oss så er det det viktigste. Det tar vi først. Men ikke bland mattilsynet inn i dette her. Ja, men vi er jo mattilsynet. Som citeres her i Nasjonen, så ønsker 80% av det norske folk et velstelt kulturlandskap. Men det vi lurer på, det jo, det mulig å bidra til kulturlandskapet
uten å drive tradisjonelt landbruk? Ja, for å finne ut av det så dro jeg til Innovasjon Norge for å se om jeg kunne få støtte til å drive en bondegård bestående av pappdyr. Ja, hallo. Knut Tveit heter jeg. Jeg ønsker å starte en bondegård. Starte? Ja, eller altså støtte til det da. Og jeg ønsker å på en måte bidra til kulturlandskap i Norge. Ja. Så at man har fine gårder og, og... Men det som er greia er jo at jeg har ikke... Jeg tåler ikke dyr. Nei, allergisk. Ja, allergi mot dyr. Men det kan vi ordne på andre måter, tenkte jeg. For det viktigste er jo at dette ser pent ut fra veien. Ja. Og da går det an å sette opp litt lenger oppe pappfigurer av de dyrene. Ja, riktig. Og da kan man også kjøre dyrelyder ut fra store høyttalere og skape en gårdsstemning. Du har helt eget sånn... sånn prosjekt som du driver og skal på en måte realisere, du skjønner jeg. Sånn, du har mange ideer på hvordan dette her skal se ut. Ja, hvor store skal de plakatene av dyrene være? Plakatene? Ja. Jeg kan også sette opp pappfigurer av griser og geiter og andre dyr. Ja. Men det er ikke bedre å ha levende dyr der da, egentlig? Nei. Jeg er allergisk. Ja, du er allergisk, men jeg bare lurer på, er det... Det skal se helt ut som en bondegård. Ja, jeg skjønner det. Jeg kommer til å legge ut gamle dekk og kanskje en forfallen traktor. Ja, men ikke det ser rotet ut da? Ja, men på gårder så ser det ofte ut. Jo, jeg skjønner. Ja, ja. Jeg kommer til å gjødsle rundt så det lukter... At det lukter møkk. Man kan bruke egen avføring også. Og det også, ja. Ja, nei, det er helt nytt for meg til sånn tåplig. Jeg har aldri hørt om det. Jeg er litt usikker på realismen i det prosjektet ditt, ja, altså. For når du kjøper en gård, la oss si du kjøper en gård for, si, 4 millioner. De penger får jeg jo av dere. Ja, nei. Da er jeg gjeldfri. Ja, nei, det er et vanlig lån i så fall, det. Ja, dere låner penger i banken da, eller? Nei, vi er bank. Men et lån på 4 millioner, vet du, det er jo 4 ganger 4 er... Jeg skal ha en hane som galer. Ja, men den... Ja, men den var en pappfigur, var ikke jeg? Ja. Nei, han har helt unik ide, for å si det sånn. Ja, men er det tilleggsnæring, så det er opptøkt å vurdere det? Nei, da skal pappfigur ut på en gårdsfigur. Ja, men... Du har ikke hørt om prosjektet? Nei, han bare sa litt, men så begynte han å prate om lån og noen kurer og noe sånt. Det, dette må være tradisjonelt, så du kan ta, tenker jeg. Ja, nei, det er veldig utrasjonelt. Ja, vel? Nei. Men er det tilleggsnæring, Arne? Nei, Dag. Jeg holder på å flire. Nei, han er et psykiatrisk tilfelle, tror jeg. Jeg prøver å finne veien til Nesodden. Ja. Så har jeg kjørt inn her. Ja. Hvordan kommer det i forhold til Nesodden? Nei, altså, det er jo Nesodden du ser der. Du må jo nesten, du må rette inn Drøbak. Ok, men hvordan blir det i kartboka her? Hvis du ser i kartboka her. Oi, hva er det klart for da? Nei, jeg bare tenker på i kartboka her. Hvor er det nå? Ja, nå er du der. Nå skal vi kjøre den veien. Den veien. Og så følger du skiltingen. Ok. Det er et skam, mener jeg, at de bøkene ikke er mer enn nøyaktig, i hvert fall. Jeg lurte på den der. Hva slags bonde er det da?
Du snakker norsk, eller? Ja, jeg snakker norsk, ja. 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 Ja, det hva slags type bunad? Det Hva er så tante Sigrid har en sånn Setedals bunad? Aha. Setedal, og så er det Valfjord. Så tante Sigrid hadde Valfjord bunad før, og så skifter hun alt med til Setedals bunaden. Nei, ikke skifter den. Men hva slags bunad er det da? Det kom fra India, den. Hva sier du? Ja. En er til Oslo? Det Oslo, den. Men hvor kommer fra, sa du? Det kom fra India. Det var helt fra India? India. Den bunaden? Ja. Det var fine. Ja. Det 300 kroner. Ja. Og tante Sigrid ville være fine, den her. Tror du den passer til tante Sigrid? Ja, det er forstått. Kjenner du tante Sigrid, du? Nei. Skal vi ta en kopp kaffe, du og jeg? Hva? Skal vi gå og ta en kopp kaffe med litt fløyte og så napoleonskaka? Nei, takk. Ikke? Ikke. Du vet ikke noe fløyte og så napoleonskaka, så... Nei, det var ikke. Det er noen fine bunad. Ja. Ja. Så fin. Nå skal det handle om eldre mennesker. Hvor ifølge... Nå skal vi ta det her. Det jeg prøver å få sagt, det at da, ifølge denne forskningsrapporten her fra NOVA, så er det sånn at eldre mennesker, de føler seg yngre enn det de egentlig er, og de ønsker også å være yngre enn de egentlig er. Og da lurer vi jo selvsagt på om gamlehjemmene er forberedt på denne nye trenden blant de gamle. Jeg møtte opp som gammel gubbe på et gamlehjem for å se om det var mulig å leve der med en livsstil som en utagerende 18-åring. Jon Ivar Pedersen heter jeg. Ja, god dag. Ja, hei. Nei, jeg har bare noen spørsmål angående senteret her. Hva slags behov har du? Altså, hva slags tilbud er det du har behov for? Det jeg lurte på med det var sånn i forhold til underholdning og den type ting. Ja. Men er det sånn med, på lørdagskveldene og sånn, er det DJs? Nei, det er ikke det. Nei, det er ikke det. For to uker siden så var jeg på et sted med Dolly D som spilte. Ja. Det var veldig fett. Det var Dolly G, og så var uka før så var det DJ Løv blant annet. Jeg spiller litt, men jeg har ikke noen kontakt med dem. Men når du, hvordan er det, håper jeg, når du, det er ikke noe... Det er ikke noe fengsel i den forstand. Hvis du bor her, du kan komme og gå når du vil. Og... Ja, her er det fint. Men når du har vært på byen og på kveldene, kan du komme inn så sent du vil? Eller det... Så sent du vil når du bor her, så kan du komme og gå akkurat når du vil. Men er det mulig å spille noe høy musikk og sånt på rommet, da, uten at de andre gamle sånn her kommer og på en måte... Og klage. Klage og si at det skal dempe musikken. Si, hvis musikken er så høy at de andre hører det, så blir det sikkert klager. Hvis man ikke da er så heldig å bo ved siden av noen som er tunghørt. Ja, det er jo mulig enten å få noen som er litt sånn partyhippe. En av den, ja. Eller tunghørte, så jeg kan spille opp litt. Ja. Det er godt for helsa, det. Men sånn, da, er dama og sånn er på... Er det noe mulighet for damer på rommet og sånn, er det noe? Ja, det er helt opp til deg. Kjenner du dem som bor her, du, eller sånn? Jeg kjenner mange av dem. Er noen av dem litt mer sånn lett på tråden enn andre, eller sånn? Ja, det er vanskelig å si, det vet jeg. Akkurat det hadde de ikke snakket med meg om. Nei, de har ikke det, nei. Så der må, tror jeg nesten du må prøve deg frem. Hva er det nå? Ha ha ha!
Hvor skult? De norvegere? Ja. Ja, jeg heter Gunther Stabler, og jeg kom fra Tyskland til jeg bobilturist i Norge. Ja. Har du hørt om bobilturister? Ja, ja, ja. Ja, kan jeg sitte meg? Går det bra? Ja. Jeg har bare en liten frage, fordi at vi har vært rundt i Norge, og det svært vakkert. Ja. Men det vi ikke har opplevd, det på en måte for norske venner. Jaha. Det som viktig for oss jo det at vi kommer på en måte inn og får en vennskap, men da trenger man jo også ikke å betale. Ja, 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 skjønner. Så at vi på en måte kan bo gratis hjemme i de norske hjem. Ja, sånn, ja, skjønner. Jeg ser at du en hyggelig mann, du kunne kanskje bli en venn for oss. Ja. For eksempel at vi kommer hjem til deg i kveld, og at vi spiser en kveldsmat. Ja, nei, altså det tror jeg ikke går, for vi holder på med å rydde og pakke. Så vi har veldig mye å gjøre, altså. Så det blir vanskelig med kveldsmat? Ja, det tror jeg blir vanskelig. Men når det gjelder selve overnattingen, hvor kommer vi da til å ligge? Vi har ikke noe plass til vi, altså. Du har ikke? Vi har ikke noe plass. Så jeg bare beklager det. Men et lite spørsmål. Hvordan er det med den... Jeg har dårlig tid, ja. Hvordan er det med den frokost? Ja, nei, men altså, vi har ikke plass til å høre med den, altså. Ja. Skal vi bo hos deg? Åh, jeg har så vondt i den rydde hjemme og bo hos... Kan vi få bo hos deg gratis? Nå, men... Får ikke bo hos han gratis? Får ikke bo hos han gratis, Gunther? Får ikke bo hos han gratis? Jeg ville bytte låne klær med hans kone, Gunther. For et land, altså. For et land! Ja, nå skal det handle om dans. Og ifølge denne pressemeldingen her fra Kultur- og Kirkedepartementet, så går det fram at det nå skal gis egne støtteordninger til dans. Og det skal da gis gjennom Norsk Kulturfond, og må vel regnes som et løft for dansen, om man vil kunne si. Ja. Men da lurer jo selvsagt vi på, kan hvem som helst utgi seg for å være danser? Uten å kunne det minste om dans, så oppsøkte jeg Bårdar Danseinstitutt for å se om de hadde tro på min nye, moderne danseforestilling, Monoton Lidelse. Derfor jeg ønsker deg også å sette opp et show på Victoria Teater. Ja. Da har jeg tenkt også å sette opp et one-man-show med Tarald, som er meg. Ja. Jeg tenker å vise, hvis det greit for deg, at jeg viser litt av numre og så... Ja. Hvis det går greit for deg. Ja, jeg har tid nå. Ja, men det er bra. Ja, skal vi begynne sånn. Det ble 18 kroner. Nei, ikke cola. Jeg var nettopp og betalt en meny hos henne i sted. Ja, sånn, ja. Men hvis du tar med en hamburger i tillegg... Ja, det er en hamburger-meny jeg har bestilt. Ja. Hvis du tar med en ekstra hamburger, så kan du få den for 22 kroner.
en ekstra hamburger på 22. Ja, hvis du legger den på menyen, ja. Så tar du en ekstra hamburger, så kan du få den hamburgeren for 22 kroner. Okay. Men det forutsetter da selvfølgelig også at du tar med en cola. Ja, jeg har tatt en cola. Ja, og hvis vi dobler det cola-kjøpet, ja. Så blir det 36 kroner totalt. Men da går vi tilbake, så da må du sette den tilbake, men da får du såkalt cola- og burgerpakke. Nei, det ble en sånn komplisert. Ja. Du tar en ekstra cola, ja. Så har du 25 kroner. Ja. Så tar du en burger, totalt 32 kroner. Ja. Så setter du den tilbake, så tar du kvikklunchen. Så beholder du den ene, og da kan du beholde burgerpakka I sin helhet, men samtidig får du en ekstra cola, og det 32 kroner. Ja. Ok. Det blir... Skal vi se. Du har også muligheten til å ta med... Hvis du vil ta tre cola og en burger, så får du en totalpakke på 34 kroner. Da legger du tilbake en av kvikklunchene, og så har du en hel pakke. Og det blir også pluss den, og det blir også to cola og en burger, samtidig som du spiser da, en burger, og har mulighet til å hente en annen burger senere. Det blir helt... Hvordan typer du? Skjønner. Altså pakke, det veldig enkelt. Vil du ha pakke 1 eller pakke 2? Du kan kjøpe en enkel burger. Så legger du til en sjokolade, trekker fra en burger, så har du denne som du har tatt fra før. Den setter du tilbake. Så beholder du den ene kvikklunchen. Så får du en burger. Og så tar du to cola på kjøpet. Det 34 kroner. Det pakke 1. Går du for pakke 1 eller for pakke 2? Jeg vet ikke. Hvis du likte det du så I dag, blir det enda morsommere neste gang. Ha det så bra! I neste episode tester vi om mattilsynet godtar pølsesalg rett fra jakkelomma. Det henger her. Ja. Det ikke noe lurt. Det mulig for tyske bobilturister å campe gratis I Norge? Jeg tror du må slå opp... Du kan... Det koster det penger, vi må slå det opp her nærmere. Ja, men det kan vi ikke. Det blir for nærmere. Nei, for vi får besøk av det, det blir for nærmere. Få med deg nye stunts fra Kjetil og Kjartan også neste onsdag. Mediene alt for opptatt av alt som helsefarlig? Det spørsmålet I kveldens håndgang klokke 21.45. Og 22.35 blir Hank invitert til middag hos eksen og hennes nye flamme, noe som viser seg ikke være bare en middag I Californication. Men aller først får du nyhetene ved Siri Lille Mannes etter pausen.